Nej, men vi var. Your flag is tiny. May-Britt Moser og Edvard Moser som venter på sin far. Vi starter ikke på deg, vi må høre her. Hvordan har siste døgnet vært? Kaotisk, må jeg bare si. Først så sier vi velkommen hjem og gratulerer med Nobelprisen. Vi fantastisk stolte av dere, og vi veldig glad for at vi har fått samarbeid med dere så langt, og vi gleder oss til å fortsette. Det en strålende innsats for dere, og vi prisetter prisen. Happy Nobel to you! Happy Nobel!